Petter Northug kom litt sent til torsdagens pressekonferanse. Men fikk kjapt på seg parykk sammen med resten av stafettlandslaget. Landslagsgutta ville overraske fotografene og stilte med nyinnkjøpte parykker til pressetreffet før fredagens VM-stafett. Ja, nå er det virkelig på drasjene her, vet du, mot slutten, og stafett og greier og fem minutter venter, da er det bestående en ekstra. Nei, vi har jo eldre rønning nå, så jeg er veldig, veldig glad i å kle seg ut og drive mye rart alene hjemme, spesielt. Men nå er han, har litt lyst til at vi også skal være med, så vi går rundt omkring inn i troppen, og da er det veldig mye forskjellige klær vi har på oss. Det er litt sånn kjedelig å være på brakka hele tiden, så for å få opp litt humør og stemning. Det var moro for meg å prøve å ha lugg igjen, det er jo mange år siden sist. Uansett antrekk, de norske gutta viser både muskler og selvtillit før løpet. Sverige har et veldig sterkt lag. Sverige? Det som er viktig nå er at det ikke bare blir selvtilliten, at nå klarer å fokusere på de tingene som må gjøres, både i dag og i kveld, og ikke minst da i morgen tidlig, og får den riktige innstillingen fram mot løpet, for vi vet at det ikke er enkelt, selv om de utstrøler mye selvtillit nå. Se på kassa, det er! Det er hård!